Det er bare på efter, Katrine. Jeg lører deg. Bånd styr, ja. Det er bare å ta noen. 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 Det er b
Lobere, SG+, standhalsebevåkning, kunne kommet mer direkte på selve uttalingen, høy SG, flyktforsøk, ingen anmerkninger, overfall under bevåkning, ingen anmerkninger, og transport, pendle bittelitt til posisjon, SG+, overfall etter bevåkning, kunne sette bittelitt til angrep, altså mini, det fremmer jeg med anmerkning på, motprøve under bevegelse, konfrontere figuranten greit, få et litt dårlig grep, men jobbe seg innover, så det er litt urolig i grepet, og kunne vært en aning raskere på slippen, SG minus. Overfall under bevåkning kunne vært en aning raskere på selve slippen, SG pluss. Totalt sett har du fått. Fra Morten, 96 poeng. Fra Vidar, 93. Totalt sett da, 95 poeng. Woo! Skisse, se, smil, smil, yeah!